Yo! Nå er klokka litt over 10 på formiddagen. Det er søndag den... Det er første advent. Det er første søndagen i advent i dag. Det er det. Og jeg er klar for å dra på jobb. Jeg skal lage musikkvideo for... Karsten Markussen, a.k.a. Big Daddy Karsten. Han har laget noen ganske kule låter nå som handler om som handler litt om det her med å komme ut av skap og sånn. For Karsten, han er per dags dato Norges eneste homofile rapper som har stått frem, og som er mannen da. Så det er kjempekult, og jeg tror vi skal lage en ganske kul video i dag. Så jeg tenkte jeg skulle ta kamera med meg og dokumentere prosessen. Fant jeg nettopp ut at bussholdeplassen min, hvor bussen som jeg tar for å koble på toget som går til Asker, den er nedlagt. Jeg er egentlig litt forsinket allerede. Jeg skulle vært til Asker nå. Ja, er du klar for å være med og lage video? Da er jeg veldig klar. Skal vi gå og kjøpe noe kaffe, eller? Du trenger kaffe! Ja, kaffe! Da har vi vært og hentet utstyr, og jeg sitter på med deg nå. Kim er i bilen foran. Han har ikke kjørt med gir på kjempelenge, så han synes det er dritvanskelig. Ja, hallo! Hey, bro! Ja. Halla. Jeg har ikke noe å hilse på deg, så jeg må gjøre noe som aper gjør. Men ikke hvis tissen, for det tror jeg ikke man kan gjøre på YouTube. Nei, jeg prøver hvor det var. Ja, prøv hvor det var. Det blir vanskelig. Rumpehull da. Det tror jeg er lov. Det er lov. Så står alt stille på dette punktet vi står. La det blåse, la det lyne. Jeg kunne ikke brydd meg mindre. Føler at vi ser... Alright, da er vi på vei til location nummer 2. Yes! Ulstru-vannet, eller kjerne. Ulstru-kjerne. Få se da, vi snakket jo om at Karsten Åsen skal ut til. Vi får se om det blir noe av. Hva skjer av det her? Ikke Ulstru-vannet. Det er en nydelig solnedgang nå da, men Ulstru-vannet var bomma. Vi kom ikke inn der, og det var vel du veldig lei deg for. Åh, men Halvor, du er smart, så det er fiks. Men jeg tror du overdøy meg. Yeah, cool. Yo, yeah. Fisk litt kebab. Jeg har ikke noe problem med han, men jeg har... Du har ikke noe problem med han? Nei, jeg har et veldig stort behov for å bare ta bort hårsveisen hans. Da er vi på Artesia Spa på Grand Hotel. Jeg er litt snudd å slippe å bade i Ulstru-vannet, og så er neste stopp her, eller? Jeg vil jo for så vidt påstå det, selv om jeg var dypt skuffet over at ikke det ble noe bading i Ulstru-vannet. Ja, du var klar for det, liksom bare, du digger jo bade om vinteren. Jeg elsker jo isbading. Nei, det blir bra det her, altså. Ja, da trykker jeg play. Fint. Dritfint. Utrolig gøy på videoshoot. Hva tenker du, Thomas? Jeg tenker... High five, man. Så nå skal vi kjøre noen få bilder til av at Karsten kjører litt bil og står foran en bil og rapper og noe greier. Ja, vi får se om det blir kult. Jeg håper det blir kult. Jeg tror det blir bra. Ja, det blir bra. Vi har kran! Vi skal bruke kran! The crane! The crane! Nei, det heter bare kran. Det er bare kran, liksom. Dere stelte det på lovlig parkering. Det gjorde vi. Nøler, ass. Vi stelte oss på ulovlig parkering, vet du hvorfor? Fordi dere er gangsters? Jep. Oh shit, ass. Pass på, der er snuten. Oh shit. Og tenk om de så det, mann. Tenk om de så det. Truls? Vi holder det gatt, Kevin. Du ba oss om å skaffe noen fete biler, sant? Ja, ja. Og vi bare, yeah! Så går det ikke bort! Men jeg liker at vi skal det. Rap for the day. Jeg har aldri sett så polsk ut som jeg gjør nå. Kurva! Jeg ser polsk ut, du ser det som Boot Boys. Grunnen til at man skal bli regissør er for at gjør man ikke det greiene der. Det gjør du ikke som artist heller, for den saks skyld. Det er bare å begynne å rappe. Kødder ikke med Askejakt-lag. Hopp, hopp, hopp. Shoutout til Kong Halvor,
Kim og Thomas. Kurva. Og Miriam, ikke minst. Polish, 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 kurva. Kvart på ett. Det er ikke så gærent. Det er ikke gærent. Det er faktisk en 13 timers arbeidsdag. Prater vi i morgen, vi? Jeg vil si. Takk for en lang og grav dag. Ass warmer. Hei, hei. Ass warmer. Nei, jeg tror vi signer ut med det. God natt. God natt. Si, det er ikke sikkert at det er natt. Hvis det er natt når du ser den filmen her, så god natt. Hvis ikke god morgen. Hvis ikke god morgen, eller god formiddag, eller ettermiddag, eller ja. Vi ses, eller vi gjør ikke det egentlig, eller dere ser meg kanskje, eller kanskje jeg ser dere. Kanskje dere ser meg som en halvår. Kanskje, et eller annet, det er vanskelig å si. Nå surrer vi noe jævlig her. Ja.